President, det var uansett et glimrende innlegg fra representanten Frank Bakke-Jensen. Landbruksnæringen er en viktig næring. Derfor har det vært store forventninger til den lenge etterlengtede landbruksmeldingen. Det er dessverre mye fagord og få konkrete tiltak i den nye meldingen, slik som flere aktører påpeker. Kanskje er det grunnen til at Senterpartiet lager pressemeldinger som sprer usanninger om Høyre sin landbrukspolitikk for å avleie oppmerksomheten fra egen politikk og klare svakheter ved den nye landbruksmeldingen. I flere aviser i Sogn og Fjordane kan vi lese at Senterpartiet påstår at Høyre i sitt alternative statsbudsjett ville redusere inntekter fra et årsverk i landbruket med 36 000 kroner. Det er trist at Senterpartiet legger seg på et debattnivå som går ut på å spre usanninger om andre partier. Høyre prioriterer mange tiltak for å bedre lønnsomheten og investeringsevnen i landbruket i vårt alternative budsjett. Vi vil innføre investeringsfond, senke formuesskatten, fjerne arveavgiften helt på gårdsbruk og skogeiendommer. Høyre vil også heve innslagspunktet for grunnrenteskatt på kraftverk, som vil komme mange grunneiere til gode. Jeg kunne holde fram med å ramse opp flere letter i skattenivået, men jeg vil i stedet vise til at Høyre har en rekke andre framlegg som ikke går direkte på budsjettet. Det gjelder fjerning av ting som buplikt, priskontroll på landbrukseiendommer, delingsforbudet i jordloven og modernisering av odelsloven. Trolig har påstandene fra Senterpartiet bakgrunn i et spørsmål fra Arbeiderpartiet i sommer til landbruksminister Lars Peder Brekk om en fordeling av eventuelle kutt på fylkesnivå. Senterpartiet vet at deres egen statsråd i senere svar til Høyre har vedgått at spørsmålet er vanskelig å svare på. Det sier seg selv at en ikke kan si noe om effekten av Høyre sin politikk gjennom matematiske kuttabeller. Det er svært usaklig å ta en del av et parti sin politikk, til dømes reduksjoner i statlige overføringer, og se dette isolert fra tilleggsløyvinger og andre framlegg. Det vil være en fordel for landbruksdebatten om Senterpartiet opptrer mer saklig heretter. Høyre mener at de tiltakene som er nevnte, i tillegg til en generell oppdatering og vektlegging av den private eiendomsretten og grunneiernes retter, også vil være et viktig tiltak for å gjøre det lettere å skaffe seg en inntekt fra landbruket. Det vil også bedre kapital- og verdisituasjonen i landbruket, og dermed skape et mer aktivt og framtidsrettet landbruk. Høyre vil også redusere landbruksbyråkratiet på alle plan. Det vil også føre til at en større del av salgsprisen på mat kommer bonden til gode.